og Jesu navnet. Ta i kristen folk tåse om at her vi tatueringen. Det blev populært. Det kommer fram at det nekv utbrøyte det at folk får seg tatueringer, og så ser man også en kjentar kristna menn, ankra prætike menn, og knapt så brettar der opp armarna, så er tatueringer her. Og min vimmersing er til at det ikke lotoi, til at jeg sutje til at det stendig svart på kvitt, og i Guds åre fra Guds egna munne, at han sier her i Leviticus 19:28, «Ti skulle ikke gjøre nekra skjeringar og kjøttikkara fyrir teg deio, etla prenta nokkur merskir på atikon, i Herren». Du må skilja at her samanhengi her, du skal ikke gjøre prenta merskir fyrir teg deio, til ting som høytningarnir gjør. Og jødan skulle ikke lære til, han skulle ikke gjøre etter tog, ikke gjøre til. Det var til skjøre mersker som hadde religiøs antutning. Oise, fyrir teg deio, og ting og mersker som du setter av kroppen til der, det er ting som andar lesa. Hvis du tatuerer en pentagram av rikken til der, så merker det han nekka fyrir det, men det merker også nekka fyrir andahøymen, det vil lyse, det vil se, det er merker at det er som viser til hver du filter, hver du hever undergivet det. Og fyrir det deg, og det er merker til at jeg har brukt det i samband vi andamenning, som er kvært, at du enda. Det sier Bibelen klart til Isaiah, vi skal ikke søke til det deg, vi skulle søke til vittnen til launa og til vittnesboren. Jesaja 8:20. Så Herren sjálvur hever nokre møte tog at vi skjera nokre mersker åkon, etla prenta. Prenta til å si mala. Prenta ui på en eller annen måte så at du hever mersker av kroppen. Da damer Herren ikke. Og det er nok, altså jeg pjøs bare hava det her, ok, det stender øyn som alt her, men jeg har det for Herrens egna munn svart på kvitt og i hans åre. Og så er det til at men Paulus sier til at han ville være alt for i ød, for at han i minsta leie måtte vunne sommer. Ja, det var det vel. Det er at narskast tøymon, men det er ikke blivet som teg, eller for at oppføre det som noe annet enn det du erst. Det er ikke å gjøre opp til egna identitet. Det er det omgang til. Nei. Og viser ut til at først Jesus, eller Paulus, eller apostlaner, var der her det at du finner seg tatueringer i vrøvrige. Mest tog at Guds ord sier det, ut fra Herrens egna munne, at han vil ikke hava det. Og okra lika med tempel høyla i andans. Det er så rujelig at du bært en kross om halsen. Edla okra lute merskje av jakkanon. Men Herran damar ikkje til at du merskjer, prentar eller skjerst til egna kjøtt. Ja, men hva hvis jeg vil hava en fisk eller en kross av armen, som sier til at jeg er en kristen? Her vil jeg si at det er Guds ord sier til at goddømmeren lujtjes det ikke noen symboler. Gjerningar apostlarna Seijan 29. Vi til ta at vi til avkom Guds, at du vil ikke at huksa at God hadde til hin trojande god, til feiren sonen halvjanten. Goddømmeren, trojanden, god hadde lukt, godle, edla silvere, edla støyne, til materialer. Til evna vi lista kynstri og påfunde mans. Hvis lista kynstri og påfunde mans til evnar god, silver edla støynar til nakra mynd,
så lykkes det ikke gode. Du god sier her og i Ære Mosebok 20 at vi skulle ikke gjøre noen mynd av godavnen. Noe som lykkes tog. Og ok, det har vi tilbyen å gjøre. Men egentlig, jeg vil ikke ha mynter av godavnen. Tog at vi vet ikke hvordan det ser ut. Og ta verer en brankland, ta for mynden fokus. Det som øyre får fokus til okken, det er en livande god som vi ikke sutja vi akkurat ber og eion, vi akkurat hjärsta. God vil hava tilbyan og i anda, ikke knelan for en mynd, eller for en altar, eller noe sånt. Det er alt samalt avgoda tilbyan, ta i tilgang for seg. God vil hava tilbyan i anda, hva det er at gøyma hans åre som hjärsta og akta det. Det er at tilbya god og i anda og sannløyga. Og at livet god nær, så løsner at ta i hand, djevdar avbendingar, avminnit ting, for vi ikke handan, snakka vi handan, skriva hessa grøynen her, eller for gjøre ta video i her. At du så gjersta. Du kjenner god, du varst det at det heter han som avminnit at her, og så gjerst du det. Nei, så Leviticus 19:28 sier, tid skulle ikke gjøre nekra skjeringar og i kjøtt tikkara, til kjer halte. Så han tåsar halte, ikke gjøre nekra skjeringar, etla prenta nokkur merskjer og patikkon. Han har akkurat nevnt kjøttet. Det er altså ikke skjeringar i kjøttet, etla prenta nekka av kjøttet. Fra Guds egna munne. Det er mer nok. Så tar jeg høyre tås om tatueringar, om kristne kunne få seg tatueringar, og om ja, men det var som man vil ha en kross, eller en fisk, eller et eller annet symbol her, armen her, eller, ja, men det blir ikke suttjast, det kan være under her, og økla bøynen angstane. Nå er vårt kvært. God vil ikke ha det her. Oppa kjøttikkere, til alle kroppen som man er. Og så er det sånn noe annet til at jeg kjenner folk som blir frelst, som tatuerer seg opp og ned, andre blir frelst, og de engrer det åttan undantak, så engrer de det. Og så er det sånn steinbøyt folk, du vet, garvilt, hoppande, klappande, herska litt, du vet, som knappt jeg finner på, tatueres, og så finner de alle mulige omkyldninger til for at det er for jeg narskast som en ofrelst. Jeg vil narskast det som bøltjen her, og bla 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 bla. Og så bruker du satans metoder til å gjøre det. Så for at det spela satans av musikk for jeg nå av deg. Og merkja det, så ikke ut som en av taimon. Nei. Her vil jeg si at det langsta som du tøtjer det, til å lære å ta mål, tåsa som teg, tåsa og ta støye og i egna hatt. Du tåsa ikke som teg, hvis teg tåsa ljøtt, eller tåsa bort, eller hva det er som tåsa. Men Paulus tar en tåsa om at han vil være ødlen mannen, alt og grikkun som grikkje, til tjaubalkar. Til først til Grikkalands, så innordner du det avvist ting her, du først at oppføre det som grikkje akkurat. Men du lærer tåra mal, tåra mentan og alt det der. Du kan skal kleide og lutsende som teg, som han selv var troboeren som førte til Kina. Troboeren som førte til Kina i 1800-tallet. Han sa navn ikke til min. Men han lät sig i kinesisk kläder och fick sig längt hår och hästhälla och lärde sig kinesiskt. Det var så längt han för. Men han dalkade sig inte näka du dalkade inte vid någon höjtnon. Du är röjnor. Du tillhör herran och du är lika om din anti och allt tillhör herran. Du tjänar herran och torra mittlun. Det må standa fast. Og det må være herren og verdt ut. Amen. Det var så om de Hudson Taylor i tog seg om Janne. 17 Korint 6 fra 14. Vere det ikke avjavnligan i åkair sammen vi vantrykvande. Til at kvann felaskap hever rattvise vi avrattvise.
Og hva samfunnet hever ljus vi myrskur. Og hva en samklang hever Kristus vi Belial. Eller hva en parst hever han og i trur vi ånne vantrykvande. Så er det her renner ikke saman. Det ikke ått. Det skal ikke råkna som ått. Herren råkna det ikke som ått. Men videre ljus og salt i sin heime til noe helt annet. Og hver seming hever Guds tempel vi skorgodar. Du er tid hver seming hever Guds tempel vi skorgodar. Du er tid er tempel hins livande Guds. Og så god det vi sagt. Jeg vil bygge ut heimon og genge ut heimon. Og jeg vil være godtørra og de skulle være folk mot. Kvarsvegna kommet hit ut fra i middelentørra. Skilj det på sjurdøymon. Og være tid et skild, sier Herren, og nem ikke vi hin eurøyna lot, og jeg vil takke med til dekon. Og jeg vil være dekon feir, og til skulle være sinner, møyner og døtter, sier Herren, allmåttoe. Herren vil hava sær og ser egi folk, som er ahoa for å vannlåti gava gjerir, at tjene hånden, heilveis hånden, av heilen hjärsta, og liv hånden verdot. Amen.